Chala Bing Bang YouTube. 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 Mm. Og hjertelig velkommen til del 38 av Bjabbes La oss spille Minecraft, og del 8 av Texture Pack Bonanza. Nå det Poluto vi prøver på. Jeg har mest sannsynlig sagt ifra i forrige video, sånn via annotations eller bare sagt on screen. Men jeg var beklager for forrige episode. Jeg gikk tom for harddiskplass. Og det sier jo ikke Fraps ifra om. Så ja, det skal vi fikse nå. Vi har fjernet ting vi kan bruke for, sånn som sesong 2 av Game of Thrones, for eksempel. Det sånn man laster ned hele av når man har lyst til å se igjen. Selv om mange mener kanskje en skam å slette en så god serie, så ja, det så kjipt å ha enkeltepisoder av en serie liggende, i stedet for å bare skaffe seg. Kan man bare enten kjøpe det, selvsagt, eller laste ned hele serien til slutt, hvis man skal se den igjen. Og jeg tror ikke at jeg den som kommer til å se Game of Thrones igjen før serien ferdig. Av den enkle grunnen at jeg ser ikke helt vitsen. Det var liksom, ja, det liksom, det en spenningsserie, vil jeg si. Og da ser jeg ikke helt greiene med å se det to ganger bra. Der var det en blaze i hvert fall. Du kan gi faen i å skyte ting på meg. Please, jeg ber deg, overlev. Oh Jesus. Jeg fikk dessverre ikke noen blaze rolls da, tror jeg. Ok, kom deg til helvete vekk. Dette var et usakelig dårlig sted å fighte de på. De har spawneren sin der, ja. Det var Nå dør jeg. Faen, helvete altså. Møkkpikk. Åh. Tenk to sånne tre sånne. Mat. Der skulle det være flere, da. Jeg gir deg kista di, ja. Tre sånne. Ikke noe mer sånn. Sånn. Nå må vi se. Oi. Sånn ser det ut, det har vi oververden da, med denne Poluto. Og det er jo nå, det er opp til dere å bestemme. Jeg har faktisk én til, så jeg må lyst til å teste ut. Men kanskje vi sparer den da, vet du, til en annen gang. Men i alle fall, siden jeg har vært så mye med som texture pack, så nå har jeg prøvd 8. Det blir ikke den Zelda-greia, siden jeg faktisk måtte bytte midt i episoden. Så dere kan få lov til å bestemme. Jeg har satt veldig pris på om dere valgte den med den kule skydomen, for den så egentlig ganske pen ut sånn ellers også, synes jeg. Så åh, den jævla gasten. Jeg vil ikke ha det mer å gjøre. Så har jeg vekk de hore. Altså, hvis jeg ikke klarer å ta noen blades nå, blazes. Hvor mange er det jeg trenger da? Så det er ikke mindre enn 7 i hvert fall. For jeg trenger 6 stykker for å få nok til portalen.
Og så trenger vi hvor mange vi har for å lete. Vi bør vel ha noen da òg. Jeg bør dra bort for hit, vet du. Da var det jo jævlig bra at jeg ikke tok med meg noe. Ekstra stein eller sånt noe. Men dette går stadig framover. Det gjør det. 17 forsøk til nå, så har vi Blaze Rod. Er det Tja, hvor mange Blaze Rod trenger vi? Oi, der er faen meg kompasset mitt. Og det var Så det er mulig hvis jeg løper opp dit, så jeg får tak i noen tingene mine. Det hadde jo ikke vært dumt. Det hadde det ikke. Det er jo kjekk å ha de tinga. Se her, ja. Er det noe sak der ved Sverd til, da? Se. Åh! Et, din jævel. Et. Det skulle vært en mulighet for å lokke de til meg. Det jeg kan gjøre, er at jeg kan lage en sånn vegg. Det som er the wall of The wall of bice. Du står fint i veien, da. Det skal du ha. Hvis du bare kunne komme hit, lille Blaze. Kom hit og ta meg. Der, ja. Her må man si at Carl vant. Så sant dette har vært en konkurranse. At for hans Blaze det var jo mye bedre enn det her er. I hennes. Nå kommer han rundt. Det er jeg sikker på. Nå kommer han rundt. Sønne. Nå er han rett bak meg. Og han tar 4 hjerter av det han tar. Ikke at det er noen konkurranse mellom meg og Carl, men Nei, så dra til helvete med deg, da. Jeg tror rett og slett at vi skal få lage oss litt armor og få en chant av det. Og drit og møkk før vi i det hele tatt prøver på det her igjen, altså. Rett og slett gjøre det sånn. Jeg syns litt ironing godt. Sånn. Har vi ikke noe kul her eller noe dritt? Der har vi kul. Sånn. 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 Da kan vi grave oss litt ned igjen. Jeg synes jeg mista kartet mitt. Det kan faktisk hende at det er nok til å lage nytt kart. Det har vi, ja. Jeg synes nemlig det kartet er veldig greit å ha. Av den enkle grunnen av at Da veit vi liksom hvor vi er hen. Vi må lage hele kartet på nytt, ja.
Å, så fint det er. Der er vi. Sånn. Så vi skal sove. Takk for at du minner meg på det. Og skal vi utforske litt i den der ørkenen her. Tenker jeg. Og hvis jeg tenker, så får du vær så god å se på. Eller skru av. Håper dere ser på. Sorry, sorry, ja. Ja, jeg ble litt demotivert nå. For det har jo gått så bra. Jeg har liksom tenkt at jeg er kar. Så det å fikse de blazene, det er ikke noe sak, tenkte jeg. Det viste seg at det var en ganske stor sak. Ikke bare bare å knerte blades. Blazes. Oi. Unnskyld. Men vi løper ut i ørkenen, vi. Og ser etter. Da kommer vi bare inn i den jungelen. Jeg liker ikke de jungelen, altså. Det var masse trær. Nå veit jeg mange av dere tenker at det er ikke det som definerer en jungel, da. Jo, dere har kanskje rett der. Jeg glemte å sette til å lage spade. Det var noe dritt. Der lager vi sånn lyd nedi. Da skal vi nok ned her. Men først må vi ha en spade. Og her var det et tre, vet du. Men det passer meg utmerket. Han kan helst lage spade. Begynner å bli trøtt òg. Klokka er 1:30 om natta. Da er det i min bok lov å være trøtt. Der droppa framesa òg. Sånn, det var nok. Sånn. Så vi finner tre stein. Vi finner en stein. Skal vi plassere den greia. Hvor er det lyden kom fra? Og her, det. Her er det allerede laga litt vei til oss. Noe jeg setter pris på. Der fant vi litt gull. Og så må vi ha litt mat. Skulle vi ha stein, skulle vi ikke det? Da kan vi sette opp den faen der òg. Og så har vi, om ikke annet, så har vi en spade. Så setter vi opp ei fakkel. Så er det bare å starte å grave. Og jeg tror vi graver med Jeg tror vi graver med iron. Tror vi graver med iron, sier jeg, og begynner å grave med diamant. Hører jeg lava og skjeletter. Trenger mye jern. Trenger mye XP. Se der, ja. Her var det mørkt. Der ble det saksens litt lysere. Der skal vi få oss litt jern, det da. Satt pris på om dere ikke stemte på texturepacken her, eller, for den var ikke så veldig stas. Ellers så tror jeg kanskje jeg bare går for den. Nei, jeg vil iallfall høre hva dere syns, da, hvis dere syns den er helt jævlig. Der begynner tida å nærme seg slutten nå. Da tror jeg vi sier det er slutt.
vi kaller det slutt der, vi. Og så ønsker jeg dere en riktig så fin natt videre. Kveld. Det er natt for meg i hvert fall. Jeg tror jeg skal gå og legge meg snart, så jeg sier god natt. Og husk at jeg er veldig glad i dere. Og håper at jeg ser dere igjen neste gang. Så takk for meg, og tjallabing. Tusen takk for at de så på. Men nå er det dessverre slutt. Tusen takk for at de så på. Du jente og eller gutt. Jeg hadde jo satt pris på om du liket video. Slang i en kommentar eller trykk av sub. Uansett hjertelig takk for at du så på. Det er dessverre slutt.